Leksjon 1. Se på film. Hei, Anna. Jeg elsker å se actionfilmer, spesielt biljaktscener. Hei John, jeg også. De får alltid adrenalinet til å pumpe. Jeg liker det når den slemme fyren har en shootout med de gode gutta. Det er alltid spennende. Det gir så mye spenning til historien. Har du en favoritt-actionfilm? Absolutt. Mad Max, Fury Road, er en av mine favoritter gjennom tidene. Flott valg. Kinematografien er fantastisk, og handlingen er uten stans. Ja. Jeg elsker hvordan det holder deg på kanten av setet. La oss planlegge en filmkveld for å se noen av favorittene våre. Leksjon 2. Utfordrende, men likevel givende. Morgen, Anna. Jeg hørte at du nylig tok på deg et utfordrende prosjekt. Ja, det var tøft, men givende. Det presset meg virkelig til å vokse. Jeg kan tenke meg. Hvordan har det formet deg som person? Det lærte meg motstandskraft og viktigheten av utholdenhet. Det er flott. Å møte utfordringer fører ofte til personlig vekst. Absolutt. Jeg lærte å omfavne vanskeligheter i stedet for å unngå dem. Det er en sterk tankegang. Hva er det neste på agendaen din? Jeg planlegger å ta på meg et annet prosjekt som krever teamarbeid. Å samarbeide med andre kan være så berikende. Leksjon 3. Bestill et opphold. Hei, Anna. Jeg ringte nettopp hotellet, og de sa at de har noen for rom igjen. Hei John, det er flott. Hvor mange netter skal du bo? Jeg planlegger å bli i 3 netter. Hva synes du? Det høres fornuftig ut. Skal du utforske området? Definitivt. Jeg vil besøke de lokale attraksjonene og prøve maten. Det høres gøy ut. Har du sjekket om de tilbyr noen guidede turer? Ja, det gjør de. Jeg tror en guidet tur vil være nyttig for førstegangsbesøkende. God idé. Det er en fin måte å lære mer om historien. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å oppleve alt byen har å tilby. Leksjon 4. Camping vs fotturer. Hei, Anna. Camping høres gøy ut, men jeg er usikker på fotturer. Hei John, hvorfor ikke? Er det ikke en fin måte å nyte naturen på? Jeg er enig, men er ikke fotturer slitsomt noen ganger? Det kan være, men utsikten og frisk luft gjør det verdt det. Det er sant. Hva om vi tar jevnlige pauser under turen? Absolutt. I tillegg kan vi pakke litt snacks for å holde energien oppe. God idé. Hva slags snacks synes du vi bør ta med? Jeg elsker trail mix og granola-barer, de er enkle og næringsrike. Perfekt. La oss planlegge en camping- og fottur snart. Leksjon 5. Juridiske perspektiver. Hei, Anna. Visste du at det er mindre sannsynlig at en dommer vil bli påvirket av et forslag enn en jury? Hei John, det er interessant. Hva tror du påvirker deres beslutninger? Jeg tror dommere stoler mer på bevis og juridiske presedenser.
Ekte. En jury kan bli påvirket av følelser og personlige historier. Nøyaktig. Det er derfor en forsvarer kanskje foretrekker at en straffesak går for en dommer. Jeg skjønner. Det må være et strategisk valg basert på sakens detaljer. Sikkert. Å forstå rettssystemet kan være ganske komplisert. Det er det virkelig. Bør vi dykke dypere inn i dette temaet neste gang? Flott idé. Jeg vil gjerne utforske mer om juridiske strategier. Leksjon 6. Navigere i byen. Måen Anna, selvfølgelig. Hvor prøver du å gå? Hei John, jeg må komme meg til sentrum. Kan du hjelpe meg? Absolutt. Tar du offentlig transport eller kjørebil? Jeg tenkte på å ta bussen, det virker lettere. Godt valg. Bussen er vanligvis praktisk for å nå sentrum. Vet du hvor ofte bussene går? De går hvert 10 til 15 minutt, så du trenger ikke vente lenge. Det er perfekt. Jeg skal sjekke bussruten før jeg drar. Smart trekk. Gi meg beskjed hvis du trenger mer hjelp med veibeskrivelse. Leksjon 7. Amys leksjoner. Hei Anna, har du hørt om Amys musikktimer? Hei John, ja. Jeg hørte at hun allerede har hatt 3 leksjoner. Det stemmer. Men jeg hørte også at Amy og faren hennes krangler i timene. Virkelig? Det må være tøft for dem begge. Hva krangler de om? Mest om måten hun spiller på. Faren hennes vil at hun skal følge reglene strengt. Jeg forstår det, men det er viktig for Amy å uttrykke seg også. Nøyaktig. Kanskje de trenger å finne en balanse mellom disiplin og kreativitet. Det høres ut som en god plan. De bør kommunisere bedre om det. Ekte. La oss håpe de kan jobbe gjennom forskjellene sine for hennes vekst. Leksjon 8. Starte en samling. Hei Anna, jeg har tenkt på å starte en samling. Hei John, det høres spennende ut. Hva vil du samle på? Jeg er ikke sikker ennå. Jeg kan gå for frimerker eller mynter. Begge er interessante. Har du noen råd til en nybegynner? Ja. Jeg vil anbefale å fokusere på et bestemt tema eller type. Det er smart. Det gjør det lettere å finne og nyte varene dine. Nøyaktig. I tillegg kan det være morsomt å lære om historien deres. Jeg elsker den ideen. Kanskje jeg begynner å samle på noe også? Det burde du. Det er en fin måte å lære og ha det gøy på samme tid. Leksjon 9. Free agency. Hei Anna, har du fulgt med på nyhetene om free agency i det siste? Hei John, ja. Det er fascinerende hvordan spillere kan forhandle kontraktene sine. Høyre. De har mye større frihet til å velge sine lag nå. Nøyaktig. Det endrer virkelig dynamikken i sport. Tror du det gjør konkurransen bedre?
Definitivt. Flere valg kan føre til sterkere lag og spennende spill. Jeg er enig. Det holder også fansen engasjert med favorittspillerne deres. Sikkert. Det er interessant å se hvordan strategier utvikler seg hver sesong. La oss følge med på hvordan det utspiller seg i år. Leksjon 10. Helse er viktig. Hei, Anna. Har du fått nok hvile og spist godt? Hei, John. Egentlig ikke. Jeg har forsømt helsen min i det siste. Det er ikke bra. Hva har holdt deg så opptatt? Arbeidet har vært hektisk, og jeg har ikke prioritert måltidene mine. Jeg forstår. Det er lett å glemme egenomsorg i travle tider. Nøyaktig. Jeg må angi påminnelser om å ta pauser og spise ordentlig. Det er en god idé. Kanskje du kan lage mat i helgene. Ja. Det ville spare tid og hjelpe meg å spise sunnere i løpet av uken. La oss lage en plan sammen for å holde oss sunne og motiverte. Leksjon 11. Skitelltjenester. Hei, Anna. Er det noen transporttjeneste tilgjengelig til hotellet? Hei, John. Ja, det er gratis skitellbuss til sentrum. Det er praktisk. Hvor ofte går den? Den går hvert 30 minutt, så den er ganske enkel å fange. Perfekt. Det vil gjøre det mye enklere å utforske byen. Nøyaktig. Dessuten trenger du ikke å bekymre deg for parkering. Det er en stor bonus. Er det noen spesifikke steder du anbefaler å besøke? Definitivt. Både museet og parken er et must. Høres ut som en flott plan. Jeg gleder meg til å sjekke dem ut. Leksjon 12. Meninger om hårfarge. Hei, Anna. Moren min sa at å farge håret ditt var en dum kjepphest. Hei, John. Virkelig? Hva sa hun om hårfargen din? Hun sa at jeg ikke ville se bra ut med lyse farger. Det er interessant. Vil du prøve en dristig farge? Jeg er fristet. Jeg tror det kan være gøy å eksperimentere. Absolutt. Hår er en så fin måte å uttrykke seg på. Høyre. Men jeg vil også respektere min mors mening. Kanskje du kan prøve en subtil endring først, som høydepunkter? Det er en god idé. Det er et fint kompromiss. Leksjon 13. Vær under verk. Hei, Anna. Hvordan er været ute i dag? Hei, John. Det er sol og varmt. Perfekt for en spasertur. Det høres deilig ut. Har du noen planer om å gå ut? Ja, jeg vurderer å ta en tur i parken. Flott valg. En tur i solskinnet er forfriskende. Absolutt. Jeg kan ta med en bok og lese på en benk. Det høres avslappende ut. Hvilken bok leser du? Jeg leser en mysterieroman. Det holder meg på kanten av setet mitt. Hyggelig. Jeg elsker et godt mysterium. Fortell meg hvordan det er. Leksjon 14. Anbefalinger for nybegynnere.
Morgen, Anna. Godt poeng med å starte noe nytt. Hei John, har du noen anbefalinger for nybegynnere? Ja. Jeg tror det er best å starte med noe enkelt. Det gir mening. Hva begynte du med da du begynte? Jeg begynte med grunnleggende matlagingsoppskrifter. De var enkle å følge. Matlaging er et godt valg. Hva var din første rett? Jeg lagde eggerøre. De ble overraskende bra. Det er kjempebra. Det er et flott grunnlag for mer komplekse måltider. Nøyaktig. Når du mestrer det grunnleggende, kan du utforske mer. Leksjon 15. Babyens oppførsel. Hei, Anna. Babyen min er ikke perfekt noen ganger. Hei John, det er normalt. Hva gjør hun? Noen ganger blir hun sint eller sutrer uten grunn. Babyer kan være uforutsigbare. Har du lagt merke til noen mønstre? Egentlig ikke, men jeg tror hun bare kan være trøtt eller sulten. Det gir mening. Babyer uttrykker behovene sine annerledes. Ja. Det handler om å lære hva hun vil i det øyeblikket. Nøyaktig. Bare det å være tålmodig og observant kan hjelpe mye. Ekte. Det er en lærerik opplevelse for oss begge. Leksjon 16. Tannpleieprat. Hei, Anna. Jeg har nettopp vært på tannsjekk, og tannlegen sa at jeg har friske tenner. Hei John, det er fantastisk. Har du fortalt ham at du bruker tanntråd hver dag? Ja, det gjorde jeg. Han ble imponert og sa at det virkelig hjelper. Det er flott å høre. Tanntråd kan utgjøre en stor forskjell. Absolutt. Jeg har lagt merke til at tannkjøttet mitt føles sunnere siden jeg begynte. Bra for deg. Har du noen andre tips for å holde tennene sunne? Å drikke mye vann hjelper, og jeg prøver å unngå sukkerholdige snacks. Det er solide tips. Jeg må være mer konsekvent med rutinene mine. Vi kan motivere hverandre til å holde tritt med tannpleien vår. Leksjon 17. Hotelljakt. Morgen, Anna. Fant du noen gode alternativer for hotell? Hei John, ja. Jeg fant noen hoteller som virker fine. Det er flott. Hva tilbyr de som fanget oppmerksomheten din? Man har et fantastisk basseng og gratis frokost. Det høres perfekt ut for å slappe av etter en lang dag. Ja. I tillegg er beliggenheten rett i nærheten av attraksjonene. Bekvemmelighet er nøkkelen. Er de innenfor budsjettet ditt? Det er de. Jeg tror vi får et komfortabelt opphold uten overforbruk. Kjempebra. La oss bestille det snart, så vi ikke går glipp av noe. Leksjon 18. Florida Adventure. Hei, Anna. Vi skal til Florida neste måned. Hei John, det er spennende. Er det første gang du er der? Ja, det er det. Jeg har hørt så mye om strendene. Det er flott. Sørg for å besøke Everglades, det er fantastisk. Jeg vil.
Jeg har alltid ønsket å se det unike dyrelivet der. Du kommer til å elske det. Og ikke glem å prøve litt lokal sjømat. Høres deilig ut. Noen spesifikke steder du anbefaler? Ja, det er et kjent fiskemarked som er et mest besøk. Jeg kan ikke vente. Det høres ut som en fantastisk tur. Leksjon 19. Kulturelle ankomster. Hei, Anna. Hørte du om de forskjellige kulturelle ankomstene? Hei, John. Ja. Jeg leste at immigranter fra Peru og Ecuador kommer. Nøyaktig. Og så kom den tyske fjærmannen fra Venezuela også. Det er fascinerende å se hvor mangfoldige lokalsamfunnene våre blir. Absolutt. Hver kultur bringer unike tradisjoner og smaker. Jeg elsker det. Har du prøvd noen ny mat fra disse kulturene? Ja, jeg prøvde ceviche fra Peru, og det var deilig. Det må jeg prøve. Det høres forfriskende og smakfullt ut. Det burde du. Å utforske forskjellige retter er alltid et eventyr. Leksjon 20. Lyse ideer for synlighet. Hei, Anna. Jeg tenkte at vi kunne forbedre utendørsbelysningen for bedre synlighet. Hei, John. Det er en smart idé. Hva slags belysning vurderer du? Jeg tenker på solcelledrevne lys. De er miljøvennlige og kostnadseffektive. Flott valg. De gir også en hyggelig atmosfære til rommet. Nøyaktig. I tillegg er de enkle å installere siden det ikke er behov for ledninger. Og de kan bidra til å øke sikkerheten under nattaktiviteter også. Høyre. Det er viktig å føle seg trygg ute. Noen spesifikke områder du mener vi bør fokusere på? Kanskje stien og nær inngangen ville være ideelle steder. God samtale. Klar belysning kan definitivt gjøre en forskjell i disse områdene. Leksjon 21. Miljøbevissthet. Hei, Anna. Har du hørt om å redusere vårt miljøavtrykk? Hei, John. Ja. Det er et så viktig tema i disse dager. Absolutt. Hva tror du er noen effektive måter å starte på? Jeg tror å bruke mindre plast og resirkulere mer kan ha stor innvirkning. Det er sant. Dessuten hjelper det mye å redusere energiforbruket hjemme. Sikkert. Enkle ting som å slå av lys når det ikke er i bruk betyr noe. Og bruk av energieffektive apparater kan spare penger og ressurser. Nøyaktig. Hver lille innsats teller for en sunnere planet. La oss spre bevissthet og inspirere andre til å bli med. Leksjon 22. Apparatoppgraderinger. Hei, Anna. Hva synes du vi bør kjøpe først til hjemmet vårt? Hei, John. Jeg tror et nytt kjøleskap ville vært flott. Vår begynner å bli gammel. Jeg er enig. En energieffektiv modell vil spare oss penger i det lange løp. Definitivt. I tillegg har nyere kjøleskap bedre lagringsmuligheter. Høyre. Jeg elsker ideen om å ha justerbare hyller og skarpe skuffer.
Det gjør organisering av mat så mye enklere. Har du sett på noen merker? Jeg har hørt gode ting om Samsung og LG. De har gode anmeldelser. Disse merkene er populære. La oss sammenligne funksjoner og priser før vi bestemmer oss. Høres ut som en plan. Jeg er spent på å velge en ny. Leksjon 23, viktigste treningssenter. Morgen, Anna. Jeg hørte at treningssenteret anbefaler å ha på seg komfortable treningsantrekk. Hei John, det gir mening. Det er viktig å ha det bra mens du trener. Nøyaktig. Finnes det skap i sentrum for tingene våre? Ja, jeg tror de har skap og dusjer tilgjengelig. Det er flott. Det er praktisk å friske opp etter en treningsøkt. Absolutt. I tillegg holder det eiendelene våre trygge mens vi trener. Hvilken type trening har du tenkt å fokusere på? Jeg tenker på en blanding av kondisjonstrening og styrketrening for å holde meg balansert. Det er en solid plan. Kanskje jeg blir med deg på noen styrketreningsøkter? Leksjon 24, treningsrutine. Hei Anna, jeg har trent en blanding av kondisjonstrening og styrketrening i det siste. Hei John, det er kjempebra. Hvordan går det for deg? Det føles flott. Cardio hjelper på utholdenheten, og styrketrening bygger muskler. Det er sant. Jeg elsker hvordan de utfyller hverandre. Nøyaktig. I tillegg holder det treningene interessante og engasjerende. Har du en bestemt timeplan du følger? Ja, jeg veksler dager mellom kondisjonstrening og styrkeøvelser. Det høres effektivt ut. Jeg burde prøve den rutinen også. Det burde du definitivt. Det er motiverende å ha en plan på plass. Leksjon 25, spise ute i havet. Hei Anna, mens du gjør det, skal jeg undersøke noen restauranter i Siside vi kan prøve. Hei John, det høres ut som en plan. Har du noen spesifikke retter i tankene? Jeg tenkte vi skulle prøve litt lokal sjømat. Det skal være friskt og deilig. Flott idé. Jeg har hørt at det er et kjent muslingsuppested der. Å, jeg elsker muslingsuppe. Har du noen gang prøvd det? Ja, det er kreme og smakfullt. Jeg gleder meg til å ha noen ved stranden. Definitivt. La oss også se etter steder med uteservering. God samtale. Å spise ute vil være fint med havbrisen. Jeg vil se etter anmeldelser for å finne de beste stedene. Det blir en koselig tur. Leksjon 26, sportspåvirkning. Hei Anna, jeg leste om hvordan de koblet forbannede modeller etter det engelske offentlige skoleidrettssystemet. Hei John, det er interessant. Hvordan påvirket det sportskulturen? Vel, det skapte et skille mellom overklasse og andre idrettsutøvere. Virkelig? Det skjønte jeg ikke. Hva slags sport var populært blant overklasseguttene? Sporter som cricket og rugby var ganske vanlig. De hadde bedre fasiliteter.
Det gir mening. Tilgang til ressurser kan virkelig endre spillet. Nøyaktig. Det er fascinerende å se hvordan sosioøkonomiske faktorer spiller en rolle i idrett. Jeg vil gjerne høre mer om dette emnet en gang, det er ganske spennende. Sikkert. Det er så mye historie bak. Leksjon 27, kubansk historie. Hei Anna, visste du at Cuba ble uavhengig i 1902? Hei John, ja. Det er et viktig år i deres historie. Høyre. Og så, i 1959, ble Cuba et kommunistisk land. Det er et stort skifte. Hva tror du førte til den endringen? Det var mange sosiale og økonomiske spørsmål som bidro til revolusjon. Jeg kan se hvordan det ville få folk til å søke en annen regjering. Nøyaktig. Det er interessant å studere hvordan disse hendelsene formet Cuba i dag. Absolutt. Historien hjelper oss virkelig å forstå dagens hendelse bedre. Jeg vil gjerne diskutere flere historiske hendelser med deg. Leksjon 28, kunstnerisk utforskning. Morgen, Anna. Jeg leste om hvordan India dekket det meste av etterspørselen etter kunst på 1800-tallet. Hei John, det er fascinerende. Hva slags kunst snakker vi om? Mest tekstiler og malerier. Flere malere reiste inn i indisk territorium for å lage kunst. Wow. Det må ha vært en utrolig opplevelse for dem. Ja. Fargene og stilene i indisk kunst er så levende og unike. Jeg elsker hvordan kunst gjenspeiler kultur og historie. Skilte noen spesifikke malere seg ut? Ja, noen kjente britiske malere som Thomas Daniel var kjent for sine landskap. Det er fantastisk. Jeg vil gjerne lære mer om verkene deres. Sikkert. Å utforske kunsthistorien er alltid inspirerende. Leksjon 29, sportscomeback. Hei Anna, hørte du om Michael Jordans korte comeback i NBA? Hei John, ja. Det var overraskende etter at han ble pensjonist. Hvilken liga var han tilknyttet? Han var med Washington Wizards i løpet av den tiden. Høyre. Det er fascinerende hvordan en spiller av hans kaliber kom tilbake til spillet. Nøyaktig. Han hadde fortsatt slike utrolige ferdigheter, selv etter alle disse årene. Presterte han bra under det comebacket? Det gjorde han, men det var ikke helt det samme som hans beste år med Bulls. Det gir mening. Ligaen hadde endret seg mye siden han først startet. Ekte. Det er alltid interessant å se hvordan legender tilpasser seg nye utfordringer. Leksjon 30, kaffesamtaler. Morgen, Anna. Jeg har nettopp hatt en fyldig kopp kaffe som var fantastisk. Hei John, det høres bra ut. Hvilket merke prøvde du? Jeg kjøpte nylig en etiopisk blanding. Den har så rike smaker. Jeg elsker etiopisk kaffe. Den er ofte fruktig og floral. Nøyaktig. Det er forfriskende å ha en unik smak i kaffe. Drikker du den svart eller med fløte og sukker?
Jeg foretrekker den svart for å nyte den fulle smaken. Hva med deg? Jeg pleier å tilsette en skvett krem. Det balanserer smaken fint. Det høres deilig ut. Vi burde ha en kaffesmakingsdag sammen. Leksjon 31. Etterspørsel etter programvare. Hei Anna, visste du at teknologisektoren blomstrer? Hei John, ja. Etterspørselen etter programvare skyter i været akkurat nå. Nøyaktig. Bedrifter ser etter innovative løsninger for å holde seg konkurransedyktige. Det er sant. Det er spennende å se så mange nye startups dukke opp. Jeg er enig. Mange unge gründere kommer med nye ideer til bordet. Hvilke områder tror du har mest potensiale? Jeg tror kunstig intelligens og cybersikkerhet virkelig vokser. Definitivt. Disse områdene vil være avgjørende for fremtidens teknologi. Jeg gleder meg til å se hvilke fremskritt som kommer neste gang. Leksjon 32. Det riser vråing. Hei Anna, jeg leste om rosporten i dens tidlige formasjonsår. Hei John, det høres spennende ut. Hva fant du ut? Kombinasjonen av atletisk suksess og popularitet blant tilskuere hjalp den til å vokse betydelig. Det er interessant. Bidro enkelte idrettsutøvere til denne populariteten? Ja, noen få nøkkelroere ble kjent og trakk store folkemengder på arrangementer. Jeg kan tenke meg. Tilskuerengasjement er så viktig for sport. Absolutt. Det skaper en levende atmosfære og oppmuntrer til mer deltakelse. Tror du roing har opprettholdt den populariteten gjennom årene? Det har den, men den møter også konkurranse fra andre idretter. Det er fascinerende å se hvordan det utvikler seg. Leksjon 33. Produktivitet og engasjement. Hei Anna, jeg tenkte på hvor viktig det er å opprettholde produktivitet og engasjement i et team. Hei John, absolutt. Det sikrer at alle jobber effektivt mot felles mål. Høyre. Når teammedlemmer er engasjerte, har de en tendens til å være mer motiverte og kreative. Nøyaktig. Hvilke strategier tror du fungerer best for å øke engasjementet? Regelmessige tilbakemeldinger og åpen kommunikasjon kan utgjøre en stor forskjell. Jeg er enig. Det hjelper teammedlemmer til å føle seg verdsatt og hørt. Teambyggingsaktiviteter kan også fremme bedre relasjoner mellom kolleger. Det er sant. Sterke relasjoner fører til bedre samarbeid om prosjekter. Definitivt. Det handler om å skape et miljø der alle føler seg bemyndiget.